Ole Jørgen Halvorsen, har du gjort høyre bekken til din, eller? Ja, hva for så lenge han vikna vondt i lysken sin. Får jeg håpe. Nei, altså, ikke si det. Det kommer jo mange der inn og hamrer de vinklene. Det er mange bra spillere der. Det er noe med det. Det er mange bra spillere her, Ole. Nå har vi hatt to matcher hvor vi følte av stanga litt resultatmessig. Drar vi hit, vinner 5-0. Her var mektig. Ja, det var veldig, veldig bra. Jeg begynte jo litt sånn. Vi har ikke full utdeling i dag heller, men etter hvert så blir det jo veldig bra. Men jeg kunne fort hatt, det er sjukt å si det, men det er par kasser til i første gang i hvert fall. Så nei, det var veldig bra. Så var det tidligvis, ja, veldig bra spill. Sarpelona-spill. Og så var det perioder det var tveter ihjel. Men det var veldig, heldigvis veldig kort i dag, så jeg er veldig fornøyd med et total. Det ble veldig, veldig bra. Og deilig å gå til ferie med 3 poeng, da. Ja, akkurat det. Vi går til ferie med 3 poeng, og regner med at den gruppa her går inn i den ferien med masse selvtillit, og her er det bare å kjøre på videre. Ja, ja, selvfølgelig. Nei, det er det her genererer selvtillit, og det er moro. Så kommer sangen vår, så er det fantastisk. Da kjører vi! Ja, boys!